franskmannen seg, og så kommer Tines Bø. Her hadde han en feilskjær på jaktstarten, og så franskmannen foran igjen, og så ser Søren meg akkurat det samme som skjedde på jaktstarten i VM. Og Tines Bø, du kommer vel ikke der. Han lukker døra i svingen, Jacquelin, og så er Frankrike foran Norge, og da er det fortsatt sånn at Emilien Jacquelin, han har et lite overtak på verdens beste skiskytter i slike dueller, for Frankrike vinner her i Anterselva mot Tines Bø. Og her har Jacquelin sikret en ny seier, og de vinner her i Anterselva som de gjorde i VM i fjor, da med Martin Fourcade på laget. Men det skjedde på akkurat samme sted. Nå prøver Russland på samme sted og mot Doll. Ja, Doll svarer bra her, og Doll vet hva som gjelder. Det er først disse svingene, men han klarer faktisk å presse seg foran Latipov. Han er i ferd med å skaffe seg en ny skalp i belte her, russeren. Stullaholm Lægreid var ingen match i Oberhof. Nå er det Doll som prøver å komme tilbake, men Latipov, hvis du er smart nå, så stenger du bare å kjøre på inneren her. Så er det russisk tredjeplass. Ja da, Russland, de fortsetter sin opptur de. Latipov sikrer russisk tredjeplass bak Frankrike og Norge, og det ser han ikke lei seg ut for. Tines Bø ser ganske mellomfornøyd ut. Han liker ikke å bli slått på den måten, vet du. Ja, men han gjør en veldig god startetappe, jeg må bare si det. Det er jo litt for dårlig.